Hejsan, då vi här tillbaka med nya streaminga, direkta streaminga. Hoppas vi får det till att inte systemet är allt för rustent så det går I stock och stå. Så tror jag det ska bli fredags eftermiddag som är då tia för att streama. Det är nog så vi får finna en annan dag, men det får vi nog ta efter kvart. Tänkte det att vi skulle smaka på gamalost. Gamalost är ju väldigt norsk, inte nödvändigtvis att det är helt norsk. Det finns nog tillsvarande produkt andra platser. Men norsk nok och en ost vi bör ta vara på, syns det, som är lite I färd med att försvinna. Det syns det är lite synd, speciellt som lokalost eller som hantverksost, slik den var I utgångspunkten. Det syns det faktiskt att vi måste pröva att ta vara på. Och där är olika aktiviteter I gång. Så förhoppningsvis så går det rätt vägen efter kvart. Vår ost eller våra osta idag, de är från Sogn Jord och Hagebruksskule. Den här är ganska gammal. Den är ysta I april 2021, så det mer närmar sig 2 år. Mens den här är bara för ungdomsregne. Ysta sist sommar på Jonsokkerdag 24 juni. Och så har det med smör från Brubäcken Gårds Meieri I Sundalen. Väldigt fint, väldigt gott. Som jag tänkte skulle bruka I tillägg till dessa kexa som har. Och så har jag sprudlande margaret från Ballholm som är äpple och rabarbra, väldigt god, väldigt frisk, med lite sötma I sig utan att det är påträngande. Ja, det är ett litet sån paradox det här med gamalost med över 50% protein och så bara 1% fett. Det är ju flott. På den andra sidan när alla som på något sätt ska fortelle hvordan du ska spise gammelost, så sier det jo det at du skal ha like mye smør som du har gammelost. Og dermed så ryker jo ditt argument, sunnhetsargument I forhold til bare 1% fett. Altså protein det jo fremdeles. Men jeg må le litt av det da. Men det noe så. Godt smør godt smør, og det er kjempefint. Det liker jeg. Så det, ja, kanskje vi skal gjøre litt sånn her. Bildet for øvrig som jeg sitter foran, det er fra Aurland, altså osten jo fra Sogn Jord og Hagebruksskule, som ligger I Aurland, og bildet her jo Aurlandsfjorden, da, tatt fra Skjerdalssetra, så du har Skjerdalsgårdagarene rett under der, altså geita. Nå jo ikke en gammel host av geitmelk, den jo kumelk. Så det så sånn at det hadde vår. Så det det. Gammalost et sånn litt vanskelig begrep å definere, for det er litt sånn mangt. Jeg tenkte jo det at gammalost det var sånn vestlandsfenomen, mens pultost var et østlandsfenomen, men det stemmer ikke helt. Har jeg lest mye opp til. Jeg har lest litt I Ysting I Valdres, Der står det en god del om også gammalost, pultost også og andre oster for all del, men det var gammalost som var det som jeg leste litt på nå da. Og det finnes både kokte og ukokte varianter. Vestlandsostene kokt, og så det da to hovedlinjer der. Det Hardangermetoden, og så det Sognemetoden. Sognemetoden, der syrner de melka en god del mer før de startet ystinga, for å si det sånn, mens I Hardanger skal de ha lett syrnet melk. Det noe det. Ostene fra Sogn, Jord og Hagebruksskule, de ysta etter Sognemetoden, naturlig nok.
Tine sin gammelost som du finner i butikken, ikke, slett ikke gæren den, og som ysta i Vik i Sogn, den ysta etter Hardanger-metoden, eller tilnærme Hardanger-metoden, så det jo et lite paradoks da. Så, men det nå det. Men jeg tenkte kanskje at vi skulle smake på disse ostene, det tross alt det som jeg ikke noe gammel ost, jeg ikke vokst opp med det, jeg har ikke noe tradisjon for det. Så det betyr ikke at jeg ikke har laget gammel ost på Sunnmøre, men jeg kan ikke erindre at det har vært del av matbordet hjemme, eller hos mine besteforeldre som drev gard. Det har jeg ingen erindring om, for å si det sånn. Jeg vet at det ikke er smør, og i det smøret var det til dels litt av og til litt sånn store saltklumper i, så hadde jeg litt fuktighet i spiskammer, så holde med det sånne ting da, å gjøre da. Men det noe greit, det litt sånn morsomt å tenke på, men det var godt smør, så de kinner selv. Så jeg holder på å lære meg å like det. Jeg har jo vært gjennom samme prosessen med pultost, som jeg nå synes det er veldig godt å spise. Og så er jeg litt sånn i støpskjeia når det gjelder gammel ost. Jeg har spist litt av Tine sin, og så er jeg litt sånn over på de litt mer spesialiserte, litt mer forseggjorte, litt mer typete nå da, og det er jo de ostene jeg synes er all right, det er jo de ostene jeg vil ha, enten i gammel ost eller annen type ost da. Så, og den ene er jo da veldig gammel, og den andre er ikke så gammel, alt er relativt, i osteverden så er jo ikke to år nødvendigvis så gammelt, på den eldste som begynner nærme seg det, litt avhengig av hva slags ost det er da. Så, men jeg tror sånn sett vi kan starte med den yngste, det er greiest det. Jeg lurer på om vi skal skifte litt bilde sånn at vi er der, ja. Så, og så da starter vi med godt med smør på. Om det her er godt med smør på, det vet jeg. Jeg fikk tak i Brubekken, han var på Bondens Marked før jul, og så, for jeg tror han hadde gammel ost også, så jeg var på jakt etter det. Det hadde han ikke, men han hadde smør. Så jeg var og handlet det. Og det er jo stort sett jeg som er glad i disse her gasjesmørene, men akkurat den her, den synes i hvert fall den voksne, den ordentlig voksne foreldredelen av familien at var et godt smør da. Så det skal de ha. Så sånn, er jo mye umami i gammelost. Tørr, rund og fin i smaken. Jeg kan jo ikke oppfatte det her som negativt, for det er ikke sånn ment, men du kan jo på en måte av og til når du spiser gammel ost få litt sånn papp-assosiasjon i forhold til konsistens, at du tygger litt på det, for den er ganske tørr. Men rund i smaken, veldig fin saltsetting. Altså der er salt, men det er så godt integrert. Så, smaker utrolig godt. Det kan jo hende uten at det, for jeg har jo smakt i, der er jo litt kraft i den, så det setter seg litt bak i garna, så det gjør det. Men den her synes det er fin og rund og litt sånn passe, passe kraft, for å si det sånn da, i den. Og så når vi sånn i Academy of Cheese snakker om å smake ost, så snakker vi om munnfølelse. Den her er veldig flott og god, for den er jevn og setter seg i hele munnen. Og så snakker vi om wetting eller drying, og den her er wetting. Og wetting er, altså den fremmer spyttproduksjonen, og det synes jeg er en god ting når du spiser ost. Så hva har jeg å drikke til? Jeg har faktisk sprudlende Margaret fra Balholm. Det er en alkoholfri muserende drikk.
saft, vet ikke, must kanskje, av eple og litt rabarbra. Veldig god, halvt tør, sånn 9 gram sukker I den, eller der omkring. Veldig frisk, veldig god, veldig fin. Jeg likte den veldig godt. Og friska også godt oppi kanen. Så hvis vi prøver oss på den eldste her, må kanskje ha litt mer smør da. Sånn, forskjellig av bildet, men det forholdet, nå tåler det jo ikke så farlig. Men jeg har ikke sett det. Sånn, ah. Oi. Oh. Snodder, sånn. Oh. Ja, vi får se litt nå, liksom sånn, om få tygg litt, og smaken på en måte krafta kommer, og den kommer nå vesentlig kraftigere ost, sånn fjøs smak av den, det synes jeg fint det. Så, kanskje litt sånn, litt for voksen for meg forløpig, for å si det sånn, at jeg heller, eller setter mer pris på den som var yngst. Jeg lurer på det, men for den drevne gammelost etteren, så jo det her helt fantastisk. Det mye smak. Det ikke sånn at jeg kommer til å spise noe, det ikke noe fare for det, men den mye kraftigere. Har mye mer volym i seg, sitter godt i munnen, sitter lenge, og det synes jo flott at de gjør da. Så ja, veldig bra det her. Dere må spise gammelost, og dere i Sogn og forbi Aurland, så må dere jo kjøre innom for å se om dere får litt. Og for det sendende kan jo sikkert være litt utfordrende. Og i andre deler av landet som lager. Jeg har ikke helt oversikt av hvor de lager gammelost, hvem som lager. Men enn så lenge så har jo Tine sin, og den har ganske god, eller veldig god distribusjon, vil jeg tro. Så kan jo handle den også, slik at der er volym, så vi slipper risikere at de synes at det begynner å bli lite salg av gammelost med eventuelle konsekvenser av det. Det jo aldri bra. Så, men for mangfoldet sin del, for kulturen, for tradisjonen, for Norge som osteland, det jo litt sånn på kanten til nesten til skandale. Norge som kommer på en måte slik oppover som et osteland, og alle er veldig imponert over det, og alle er veldig sånn stolt over det, og det kjempefint. Men altså, i vår iver så må vi altså ikke glemme de gamle ostetradisjonene. Det det som har brakt de store ostelandene sørover i Europa dit de i dag, det at de har med seg tradisjonene. Så det synes jeg litt viktig, det burde mange gripe fattig, inklusiv myndighetene, synes jeg, for å sørge for at vi får med oss både gammelosten og pultosten. Pultosten er kommet lenger, så der er det ganske mange som produserer. Gammelosten, den er på rødlista, for å si det sånn, bruker det begrepet, så der bør vi ta fatt, synes jeg. Så skal jeg prøve å gjøre mitt da, uten at nødvendigvis det så mye. Det de som er bønde, melkebønde og ystere der ute som kan gjøre den største jobben med å få ost opp og ut til folket. Og så må vi som forbrukere da sørge for å ta imot det og lage oss noen tradisjoner i den grad vi ikke har det lenger rundt gammelosten. Det finnes jo en gammelostfestival i Vik, hvis jeg ikke tar helt feil. Hva det innebærer aldri vår der, hva det innebærer, det vet jeg ikke helt. Men det jo positivt det da, synes jeg. Så,
Det var litt om Gamalost, så får vi prøve å komme tilbake da med flere sendinger her. Så har jeg jo litt ost da, liggende som jeg godt kan presentere for dere. Så, så det, det, ikke, det, det ikke mange på ost, så det, det går så fint så. Men enn så lenge, ha en riktig god helg, og ja, spis litt gammel ost. Mm-hmm.